dag. Ikke lage noen PowerPoint-prestasjon. Jeg hater PowerPoint, lager det og ser på det selv, så jeg tenkte jeg skulle unngå det i dag. Men som sagt, jeg er da redaktør i Digi.no. Jeg har vært i to år, snart to år. Digi har holdt på siden 96, er den eldste rene nettavisen i Norge, kanskje i Europa. Og har levd en sånn litt omflakkende tilværelse, men vi er i dag, og vi har vært de siste 6-7 årene, eid av Alder. En redaksjon som består av fire, veldig flinke, i hvert fall noen av de, utenfor meg, personer, som skriver om, Gitter. Vi skriver ikke for forbrukere, vi skriver for brettingsmarkedet, for profesjonelle brukere. 75% av redaksjonen kan kode. Kan dere tenke dere så ikke kan det er meg? Jeg kan heller ikke veldig masse om administrasjon, så, men jeg kan kanskje si noe om det. Men tema Bring Your Own Device, det er et tema vi har skrevet noe om. Det er, jeg prøvde å finne liksom, hvor det hele startet, hvem som begynte først å beskrive dette. Og det var Intel i 2009. Som kom ut med white paper, der de ser CEO-en i Intel, ser at ok, vi merker at stadig flere av våre ansatte kommer med utstyr som de ikke sier er varme til oss, og så bruker jeg det i egen sin. Det er en utfordring for oss, men vi kan ikke bli klare til å stoppe. Så de har liksom omfavnet dette her, og gjort det til et konsept. Og det har også IT-bransjen og leverandørene kastet seg på i et stort monn. Det er et et bra salgbart konsept for å komme til sånne som dere og gjøre dere litt redd. Det her vil vite at 70% av de ansatte i utvalgte bedrifter bruker sin egen verktøy. Og dere tror at det bare er 40. Det er masse blindsoner her. Sikkerhetsmessig er dette også et håpløs case og så videre og så videre. Så en del av dere har kanskje kjøpt inn en del løsninger. Hvis noen kan ta hånden i været. Er det noen som har gjort det? Investeringer, nettopp med tanke på dette? Ja, ikke så veldig mange. Men hvor mange føler å ha kontroll er liksom sover greit om natta, selv etter Bring Your Own Device? Ikke så mange. Det hele begynte jo egentlig med iPhone. Før det, jeg skal fortelle en historie fra mitt eget liv da, for jeg skulle bytte jobb i 2009. Og så ringte jeg til den nye arbeidsgiveren min, og så, eller de sendte meg meld, og så spurte jeg hvilken mobiltelefon jeg ville ha. Og jeg skrev da, Nokia N71. Den synes jeg så fin ut. Og så tenkte jeg, det er sikkert noe de supporterer, det må de jo ha. Nei, de supporterer bare iPhone eller HTC. HTC nekter jeg, det skal jeg ikke ha, aldri. Jeg har hatt en HTC-telefon, aldri i verden igjen. Og så fikk jeg da, greit, iPhone, jeg kan ta den. Så får jeg iPhone, men jeg hadde jo lest om den og sånt, men jeg har ikke vært noen Apple-mann. Så jeg holdt meg unna den. Travel nyhetsjeger og nyhetsredaktør som jeg var da, så var ikke det så veldig viktig for meg. Og så fikk jeg den og tenkte, herregud, det er jo dritbra. Det er en fantastisk bra telefon. Og så hører jeg det med folk jeg kjenner, kollegaer og sånt, at de hadde da hatt en standard før, Nokia. Men så sluttet alle i bedriften å be om telefon. De bare tok SIM-kortet ut og satte den i sin egen. Så fant de ut at vi kan jo ikke. Det er ikke noe vits i for oss å supportere noen som ikke bruker. Så de bare gjorde det. Men det var et lite konsensselskap. Men det som skjedde var at med iPhone og med tableten som kom noen år etterpå, så gjorde jo det at veldig stor datakraft ble tilgjengelig for folk. For meg erstattet iPhone, og har gjort i stor grad, erstattet PC hjemme. Jeg bruker ikke PC hjemme. Leser ikke mailer på PC-en hjemme, når jeg ikke på kontoret, og har noe annet enn iPhone. Det er et ganske viktig verktøy. Og jeg bruker det stadig mer i jobben. Og jeg tror at de aller fleste som tviholder på gamle eller på policy line vil slite mye med det, og må på en måte forholde seg til verktøy alle bruker. Jeg har mange venner som jobber i finansbransjen. 2005-2006 så
begynte de å få Blackberries. Det hadde kollegaene i USA og sånt, kom det til Norge for fullt. Det kom en egen Blackberry-distributør. Og når de var ute på byen, og det er jo disse meglerne og finansfolkene som hadde vekk, så var den første de smakte i bordet på Blackberry, siste modell. Så pein på masse... Det var kult, det var mye bedre enn alt annet. Når du møter de samme folkene i dag... Mobilen er ikke sikkert. Jeg har det i lomma, men det ligger ikke fram. De får ikke brukt noe annet. De kjøper seg ting privat, og gir liksom bang i company policy. Det det fører med seg, er at de ikke er like produktive som før. Det sier de selv. Gidder jeg på å sjekke Bloomberg, som de har på BlackBerry, utover kvelden. For at de sitter med iPhone. For å satte meg bare med BlackBerry. Som var en jobb dette. Så jeg tror jo Bring Your Own Device-trenden da, den er liksom kommet for å bli. Den har gitt folk for en billig penge et veldig kraftig verktøy. Og det kommer de til å bruke samme faen hva dere sier. Intel da, forventer jo at innen 2014 så vil 70% av de ansatte bruke sitt eget utstyr. Det er ikke så lenge til. Dette mente de for et par år siden, så jeg vet ikke hvordan de ligger an nå. Men det er der trenden går. Så må da programvareleverandørene lage systemer og sikkerhetsløsninger som hensyn tar dette. Men det er et felt til som man ofte glemmer når man snakker om Bring Your Own Device, som tilhører samme trenden. Og det er Bring Your Own Software. Dropbox er et veldig godt eksempel på det. Det ligger så mye snacks på en gravende journalist på Dropbox ting rundt omkring, at du skulle ikke... Det er hevel for folk som vil ha tak i ting. Og det er selvfølgelig sikkerhetsmessig store problemer med det. Men det er en underliggende trend, for det er et underliggende problem for dere som tilrettelegger for de IT-verktøyene som de ansatte skal bruke. De finner verktøy som er mye bedre, og som de tar i bruk. Og de spør ikke der engang. Dette kommer nok bare til å fortsette. Men det kommer til å gå litt videre. I vår bedrift, da, Alla Media, så driver vi nå og skal legge om til et nytt publiseringssystem. Det er en stor IT-jobb. En veldig stor, masse koding. Vi skal gå fra et eget utviklet system til Drupal. Masse konsulenter inne, og det er fryktelig slitsomt. Jeg tror om et par år så er den investeringen sunk cost. Da tror jeg at mediehus kommer til å kjøpe standardiserte web-applikasjoner, for eksempel WordPress. Det er flere store amerikanske nettsider som basically er en WordPress-blogg. Litt tweaker på, som er hostet av WordPress. De trenger ingen utviklingsavdeling annet enn å utvikle avisen og det kommersielle. Drifte og sørge for at ting henger sammen og sånt, det fikser standardene. Jeg tror også at altså vi gjorde en stor innkjøp av, nei, ikke et stort innkjøp, det var et minimalt innkjøp. Men i Digi så er vi avhengig av å vite mye mer om leserne og trafikken på siten vår. Det gjelder også alle andre publikasjoner som vi har i alle. For noen år siden så ville vi kanskje kjøpt et stort analyseverktøy som vi hadde fått driftet innom hus. I dag så går vi til et selskap. Vi har nesten bare gjort over nettet. Så får vi et sett med tagger som vil ligge på nettsidene våre. Plutselig så har vi et av de mest avanserte kick-ass analyseverktøyene du kan tenke deg. Det har ikke vært én IT-mann med installasjonene. Og vi betaler en faktura i måneden, eller et år. Den type produkter på IT-siden kommer til å se mer og mer av. Der IT-verktøyene blir konsumert av alle andre enn IT-avdelingene. Plutselig så, og det tror jeg kanskje noen av dere har opplevd, at markedsavdelingen kommer til å si, vi har kjøpt et nytt verktøy, så se hvor kult. Kan vi få integrert det med SAP-en vår? Og så, hæ? Har dere gjort dette her? Det er jo en IT-investering. Neida, det er ikke det. Den trenden kommer. Og det er jo en trend som på mange måter er lik Bring Your Own Device.
og som har en del fellestrekk. Og det er ofte litt utfordrende for dere, tror jeg. Intel bestemte seg for å omfavne. De sier at ok, ta med et utstyr, så skal vi tilpasse oss. Det tror jeg de har tjent ganske bra på. Hvis de ikke hadde gjort det, mener de selv, så hadde de tapt mye produktivitet. Og de hadde tapt veldig mye sikkerhet. Fordi at folk går uten uansett. Med en gang Dropbox kom, har selv brukt Dropbox og syndet, jobbet i konsulentselskap. Veldig strenge regler for hvilke filer som skal ut av huset. Men for filer som ikke var så viktige, for eksempel utkastet en pressemelding fra en kunde. Og så skal det sendes da til 4-5 stykker, og så sitter jeg ikke på kontoret. Jeg sitter og jeg har en litt dårlig VPN-løsning, og det funker ikke. Nei, Dropbox. Det blir, og det går ikke til utavdelingen og sier at jeg har gjort det etterpå. Nå har det helt kjeft. Men det funker, det virker. Og da mister man jo veldig mye kontroll. Man skal jo huske på at løsningene for Bring Your Own, de har så vidt begynt å komme. Temaet kom ikke opp for de store IT-leverandørene før et par år siden. Det ble også, som sagt, først beskrevet i 2009 som en trend. Så jeg tror nok vi kommer til å se mye mer produktutvikling som går mer på brukernes. Altså, hvordan er det brukeren, de som faktisk skal bruke disse greiene her, sine premisser? Ikke på hvordan isolasjonen skal skje og utrullingen skal skje, altså gjennom deres departement. Men vet du, er jeg helt på jorda her, eller? Tar jeg feil? Nei. Er det riktig? Nei. Ja. Og dette er jo egentlig med på å omforme hele rollen til IT-avdelingen. Jeg kan bruke alle som et eksempel. Vi har en ganske stor IT-utviklingsavdeling. Vi drifter det aller meste selv. Det står jo ikke nede hos oss, men vi har forskjellige datasenter rundt om. Mange av de applikasjonene som vi kjører, regnskapssystemet for eksempel, fakturasystemet, det er jeg som linjeleder. Altså, jeg må føre inn mine egne fakturer. Fakturen blir skannet et sted, så kommer det til meg på godkjennet. Skal jeg godkjenne? Dette har jeg aldri vært borti. Vi har brukt Baseware. Et system jeg inderlig hater etter gårsdagens... jeg måtte attestere regninger i går. En forferdelig jobb, for jeg gjør det veldig sjelden. Måtte inn med fire forskjellige koder. Jeg ringte fire ganger til regnskapsavdeling. To ganger mer enn jeg egentlig burde, men det var for bare for make a point. For jeg fikk det faen ikke til. Hvorfor? Sitt en dimensjonssak. Dimensjonssak. Hvor da? 76 i den kolonnen der. Ok. Hvorfor det? Jo, sånn og sånn. Ok. Og så videre. Og neste og neste. Det er altså system som er bygget for... Jeg tror det er bygget for de som har utviklet systemet. De gjør det enklest mulig. Og gjør det nesten mulig å levere reiseregninger. Det også kan være bra for en bedrift. Det kan du ikke fortsette med, altså. De må levere noe som er bygd for meg som bruker. Og jeg, ok, er litt over gjennomsnittet link på IT. Så lover jeg mine kollegaer som skriver om mote i fletta i IT. Når det der greiene ikke virker, så blir de rasende, så ringer de opp til IT-avdelingen og til regnskapsavdelingen, og så kjefter de. Så innkjøpene av den type produkter, neste gang de kjøpes inn et nytt regnskapssystem hos oss, da skal jeg prøve å få det med meg, og så skal jeg gå og si at dere må velge sånn og sånn, noe jeg kan bruke. Og den type trend at man misser liksom litt av kontrollen på skjermene viktige applikasjoner, kanskje også driften, hvilken man skal velge. Det tror jeg man vil se mer og mer av i IT-avdelingene. Så områdene deres, det å ta inn, drifte, videreutvikle, lappe på og fikse. De flyttet mer til å sørge for at bedriftene faktisk har de verktøyene som gjør at de blir mer og mer produktive. En idé også, eller? Litt for... Men dette må jo være litt, og jeg har tenkt mye på dette her, for CIO-en, jeg begynte ikke i 2000 som journalist. Da var jeg ikke spesielt gammel, ikke spesielt bevandret i IT-verden. Og da var CIO-en kongen på høyden.
akkurat i det, jeg dekket mye finans, så jeg skrev børsnoterte selskaper. Og da begynte jeg IT sjefene å sitte i konsernledelsen og var høyt oppe. Bygge store staber, det er viktige, veldig viktige. Og så føler jeg at det på en måte har glidd litt ned igjen. Etter dotcom-bølgen og sånt, så ble IT veldig urettferdig, radert vekk på mange store norske selskaper. Det var utrolig mange kule prosjekter på gang i selskaper som Orkla, DNB og så videre, som da IT-boblen sprakk, og investorene var ikke så interessert i dette lenger. Nei faen, ikke brukt penger på, er du gal? Brukt penger på IT? Ikke gjør det. Ikke gjør det. Og så rant det litt over. Og så hadde det kommet for fullt tilbake, 2004-2005, og så at man kunne hente ut enorme gevinster. Og IT-sjefen ble på en måte veldig vesentlig på å få det til igjen. IT-kompetanse ble etterspurt, men så har det skjedd et skift til, nemlig at de som sitter i linjen rundt omkring, skal du være en god markedsjef i dag, skal du være en god finansdirektør, så må du kunne disse verktøyene, du må kunne jævlig godt. Og det skiftet der, er også bring your own device på en siste sånn spiker i kisten, når IT-læringen ikke engang har kontroll over hvilke enheter som kobler seg på nettet ditt, så nensomt og fint var satt opp. Det er en utfordring, men det er også en stor mulighet for dere da, for å kanskje bli enda mer viktig. Fordi verktøyene som nå kommer, vil bli ut på markedet, Dropbox er hyre kollektivt å bruke. Gud hjelpe meg, jeg har spart mye tid på å bruke Dropbox, da jeg kan gjøre det. Men jeg er også livet, jeg er bevisst på sikkerhetsproblemene. Så jeg, i min redaksjon, så skal ingen kildematerial ut, altså ting vi får eksempel, det skal inn i vårt e-postsystem. Det skal faen ikke ut på Google. Ikke på Gmail-meldinger. Jeg stoler ikke en sekund på dem. Og det bør man ikke heller. Dropbox og de... Men på ting som ikke er viktige, så kan man spørre seg om jeg har rett i det da. Hva som virker ikke viktig. Så er jeg litt mer lax. Og jeg ser jo at det er mye mer lettvint. Og det går mye kjappere. Jeg har suttet på fjellet og skulle jobbe med en strategi. Og så hadde jeg ikke siste versjon av dokumentet. Dette er noe som skulle være sånn at en kunde litt utfra, og jeg kan jobbe hvor som helst fra, for jeg har jo VPN. Det virker ikke den VPN-driten. Ingen i gitterdelingen får den til å virke. Jeg må tilbake med maskiner, og det kan jeg ikke, jeg er på fjellet. Men jeg må ha ferdig den greia. Ligger på Dropbox, får det gjort. Hadde kunden visst det, hadde kanskje blitt sur. I don't know. Jeg tror ikke de hadde bry seg om det. Men det å finne de verktøyene og deploye de raskt, piske leverandøren til å levere den type ting som virker, det tror jeg blir en nøkkelrolle for IT-avdelingene fremover. Sørge for at man har verktøy som er brukerne, og som brukerne faktisk greier å bruke. Ref baseware. Pass det ut de som har det. Men hva tror dere selv, synes dere selv om den overgangen? Og jeg skriver bare litt om dette. Jeg lever jo ikke i det. Jeg tror det største skillet vil være mellom offentlig og privat sektor. Du, veldig godt. Fordi at offentlig sektor, vi gjør lovpakt oppgaver, og jeg antar at de fleste interesser at vi gjør dette på en god måte. Hvis vi slipper brukerne våre fri med å bruke virksomhetsdevice til en god løsning, og kan eventuelt ta med seg sensitiv informasjon ut, så vil det være en stor start. Ja, potensielt kjempestort. Og for offentlig sektor så er det litt en sånn særstilling, fordi i offentlig sektor så står man jo overhovedet ikke like fri til å kjøpe inn løsninger. Ta i bruk det siste. Man er fleksibiliteten er mye, mye lavere. Det er i ferd med å bli mye bedre. Det skjer utrolig mye i offentlig sektor på tiden. Men det må jo være en utfordring da. Altså for meg, så jeg sluttet i min forjobb. Jeg ble headhunt til Digi. Men en av grunnene til det jeg sa ja, som gjorde det enkelt å ta den avgjørelsen, var at min forrige arbeidsgiver bestemte seg for å gå til Lotus Notes. Jeg skal aldri jobbe med Lotus Notes, da slutter jeg. Så viser jeg på en annen jobb da. Ja. Det synes jeg er en naturlig utvikling egentlig. Det blir mer IT på egentlig alle områder, og det kommer nye generasjoner som liksom er vant til å bruke alle disse verktøyene. Ja. Så man kan diskutere om IT skal levere sånn passive rep og alt er ferdig.
Men og det er sikkert også riktig, men så er det også det at alle skal egentlig programmere sin løsning, for du skal parametrisere hvordan søkemotoren skal være, du skal liksom sette opp din hverdag, og det blir jo folk vant til. Så vi prøver å understøtte dette, vi sender liksom HR-avdelingen og andre staber på SharePoint-kurs, ja. Og de selv liksom kan lære seg å lage workflower, og liksom begynne å spre det, så får du mer igjen for IT. Men ja, det er en kjempeutfordring da, likevel å holde kontroll på sikkerhet, og det skal henge sammen. Ja, og så beholde, og holde et sånt uttrykk som heter license to operate. At når mye av driften forsvinner ut, når noen viktige kjerneapplikasjoner ikke kjøres hos dere, men hos en leverandør over selv, via clouden til eller så. Så beholde den license to operate da. At jo, det er viktig, vi er viktige. Vi bidrar. Våre valg, vår selskap bidrar til flere bidrar på den bedriften. Sitter løs noen markedsjefer og en administrerende direktør på dette greiene her, det kommer ikke til å gå bra. Det vet jeg. Hvordan sa du mer om at vi drar folk spesifikt da? Hvis du tenker 10 år, det er kanskje mye tilbake. Ja. På instant messaging, det kunne være nærmest nytt. Ja. Så fikk vi plutselig Office Communicator og Rygg. Ja. Det må komme noe corporate Dropbox som kan fungere. Ja, det kommer stadig. Det kommer stadig. Men, og igjen, dette er veldig ferskt. Ja. De fleste som produktnyheter vi har skrevet om dette er fra høsten. Det tar jo litt tid å utvikle disse tingene. At det skal være bra og sikkert og så videre. Det vil jo ta litt tid før det blir blåhet. Jeg tror ikke Bring Your Own Device Code som uttrykk kommer til å dø i løpet av året, jeg sikkert. Og det er noe. Ja. Bring Your Own Disaster. Ja, sant. I offentlig sektor så er jo dette også helt, for der har du lovpålagt oppgaver. Men når vi ser på de sikkerhetsbristene, bare sånn helt avslutningsmessig, store sikkerhetssmellene som har skjedd i bedrifter knyttet til at informasjonen har falt ut, siltret ut til utenforstående, det skjer jo med papir. For noen år siden så lakk Hydro kvartalsregnskapet sitt. Det kom bra veier og havnet ut i markedet dagen før de skulle ligge det fra. Synderen var ikke en Dropbox-bruker. Det var at noen ikke hadde fjernet i arkene på en kopimaskin. Så. Ja, er det noen som har noen spørsmål? Ja, det er ikke noe jeg har rett og slett en dørsid. Så, vi tar det ikke på sånt, men jeg er også nok sikkert dør. Ja, ja. Du sier jo annet, men det er vel litt av poenget med hele siden vår rolle, at den blir veldig annerledes enn den har vært i dag. For det blir like mye forvalgte, passe på, tenke helhetsbildet, ikke nødvendigvis de tingene som står i kjelleren, se utover det effektet. Og selvfølgelig Gartner så blir vi da i 2017 markedsdirektøren, bruke mer penger på IT enn IT-direktøren. Og så kan vi si at jeg har strekket litt langt, men et eller annet sted midt imellom der er en sannhet, og vi har gjort en stor drive med det her å koble sammen markedsdirektører og i Europa, hvor akkurat det var tema. Og da er det ganske interessant å se at de en del selskapet og snakker ikke de sammen en gang. Og det betyr jo at akkurat den som du sa skjer, markedsdirektøren, går og gjør det han må gjøre for å gjøre jobben. Og så sitter IT-direktøren og holder igjen og vet hva som foregår. Mens de blir siamesiske tvillinger, de blir utrolig avhengig av hverandre. Fordi at de blir utrolig avhengig av å ha god dialog som markedsdirektør med IT-direktøren for å få de løsningene du trenger. Samtidig som da det at IT-direktørrollen og CEO-rollen både hever seg til et større nivå igjen, som gjør at vi på en måte er med. Legger opp strategien til hvordan gjør det på en best mulig måte. Fordi alternativet er jo at vi går hver sin vei, og da kan jeg garantere oss med det. Begrenser dette seg bra. Men et godt tråd, alle sier at ja, noe med IT-folkene må være flinke, de må lære, må ikke bare grunne om IT, de må lære forretningsområden og så videre. Det man sjeldnere hører, det er jo 10 årene, finansdirektørene og sånt, det er jo må kunne.
mer enn å skru på PC-en og fyre i gang Word. Altså, det er noe til å forstå hva som ligger bak, hvordan dette fungerer, hvordan business-casene, IT-verktøyene fungerer. Og det er faktisk det midlet du har, nesten uansett. For alle bedrifter å kunne klare å tjene penger og gjøre omstillinger. Men takk for meg da. Lykke til med resten av Grelliga.